Forhåpentligvis vet de fleste studenter hvordan man refererer til kilder og sitater i en akademisk tekst. Men hvordan gjøre dette i en video? Det er det vi skal prøve å fortelle deg mer om i denne opplæringsvideoen. Og som hovedregel så kan vi si kort og greit er at det skiller seg ikke i forhold til referering i en akademisk tekst i forhold til referering i en akademisk video. Så man følger akkurat de samme prosedyrene som du er vane med fra å skrive en akademisk tekst. Kilder, det skal du alltid benytte da, og det er for at det skal være sporbart av andre. Og kildene du har brukt i videoen som du nå lager, den skal komme fram på en litteraturliste, kildeliste, på slutten av videoen. Det er kanskje naturlig å benytte seg av PowerPoint, men du står helt fritt til å bruke hvilket program du måtte ønske til å vise din litteraturliste. Man starter med blanke ark når man skal lage en video, og man velger selv hvilket verktøy man vil lage videoen med. For mange så vil det nok være naturlig å bruke PowerPoint, men man må absolutt kunne bruke absolutt det verktøy man ønsker. For eksempel skal jeg kunne sitere Arne Krokan. Han sier i 2012 at det er de som er de beste formidlerne som bør lage opplæringsfilmer. Da kan jeg enten gjøre som her, at jeg bruker i PowerPoint, eller så kan jeg si ifølge Krokan 2012, og så kommer det fram med en grafikk på skjermen. Litt mer hardtslående argumentasjon kan det være kanskje å holde boka i hånda, og si ifølge Krokan 2012, så er det den beste formidleren som bør bruke og lage videoen. Eller, hvis jeg har en mulighet til å legge på grafikk i etterkant, sånn som for eksempel Camtasia Studio som jeg bruker kan, så kan jeg si ifølge Krokan 2012, og så kommer grafikken opp ved siden av meg på skjermen. Så det finnes flere muligheter. Og da vil det se ut sånn som dette her. Ifølge Krokan 2012, og så videre. Ifølge Breivik 2015 er klasseromsundervisning multitasking. Da har jeg referansen på skjermen. Jeg kunne også valgt å gjøre følgende. Ifølge Breivik 2015 er å undervise i et klasserom for eleven multitasking. Enten må den følge med på læreren, eller så må den føre notater. Hvis jeg bruker en generell vending fra en bok, så refererer jeg bare til boka. Jeg gjør det med etternavn, komma, avstand årstallet som boka har kommet ut. Men jeg kan også være mer spesifikk. Her har jeg en absolutt referanse til hva Breivik skriver. Og her ser dere det eksakte sitatet. Og da er det sånn at da skal det være anførselstegn foran og etter det utsnittet du har fra boka. Og så rett etter teksten så skal Breivik komma, avstand, 2015 komme. Hvis du har et eksakt sitat, ja, da skal du også ha sidetallet. Det er alltid greit å ha med sidetallet. Og da skal det være komma, S på norsk, eller P på engelsk for page, punktum, og så sidetallet, som i dette tilfellet er 125. Om du gjengir med egne ord eller oversetter en tekst, skal fremdeles sidetallet være med i sitatet. Ifølge Breivik 2015 side 125 er klasseromsundervisning for eleven multitasking. Så da skal det også være med det eksakte sidetallet det refereres mot. Her er et annet eksempel. Vi har en side som har et relativt langt sitat. Og da er det viktig at du siterer mot det stedet der du finner referansen. Hvis vi ser nederst her, så er dette Haglia 2017, side 72. Men i hennes tekst så har hun flere steder med andre referanser, men du skal referere mot det stedet der du fant referansen. Du kan også lese teksten i referansen. Blant forskere er det uenighet om man bør notere mens man hører på en forelesning, eller heller skrive ned alt man husker
etterpå. Det her er da et sitat, men enten kan man lese, eller så kan jeg bruke en tale. Blant forskere er det uenighet om man bør notere mens man hører på en forelesning, eller... En annet eksempel på henvisning, her har jeg et diagram. Ifølge dette diagrammet, Haglia 2017 side 27, er dette en definisjon på studieteknikk. Så husk også, hvis dere bruker modeller, å referere til side du har funnet dem på. Så har vi dette med opphavsrett. Det er jo sånn at dette sidecoveret, de har sin opphavsrett. Men vi mener i forhold til god sitatskikk, så er det helt greit at man putter opp bildet på skjermen når man henviser mot en bok. Er du for øvrig usikker på dette her med hvordan du skal referere, så anbefaler vi kildekompasset.no. Og stilen APA6, som de aller, aller fleste studier i Norge og de aller, aller fleste studier på Høgskolen i Østfold bruker som sin referanseteknikk. Da. På kildekompasset så kan du gå ut og se hvordan du skal referere en webside, hvordan du skal referere en YouTube-film og så videre. Der har du alt hvordan referansen skal være. Og så til slutt så blir det jo denne litteraturlista, referanselista. Og nå skal jeg gå ut, her har jeg et eksempel, her har jeg med to av de tre sitatene jeg har hatt med i denne filmen. Og den kan da stå til slutt i videoen. PowerPoint er jo greit, eller så må man putte opp en plakat av en eller annen slag, digitalt eller analogt, som viser hvordan man har laget litteraturlista. Man skal ha den alfabetisk på forfatter. Du kan enten skrive inn alle sitater fortløpende underveis manuelt, eller du kan bruke et referanseprogram. Jeg bruker EndNote. Og nå skal jeg vise deg litt praktisk hvordan man kan gjøre det. Skulle jeg vært her inne, så kunne jeg lånt med meg her Haglia på denne måten. Så kunne jeg gått inn, og så kunne jeg sagt her, jeg kunne skrevet inn i Haglia 2017. Og da hvis jeg ikke har noe absolutt referanse, så kunne jeg skrevet dette inn. Jeg kunne også brukt EndNote, men da må jeg først sette opp en tekstboks. Da går jeg sånn, og så setter jeg opp en tekstboks. Og så går jeg på EndNote hvis det er installert, hvis du ikke har det på maskinen din. Og er student på Høgskolen i Østfold, skriv EndNote, HIOF, søk i Google, og så kommer du til en side der du kan installere EndNote for Windows eller for Mac. Så går jeg Insert Citation. Og så må jeg skrive da Hageli, og så begynner jeg å søke etter det. Dette er da i min interne referanseliste som jeg allerede har laget. Dette går vi ikke gjennom i denne filmen. Og så trykker jeg på Insert. Så er det et problem at PowerPoint har ikke full funksjonalitet for EndNote. Så hvis du skulle hatt til en absolutt side, så måtte du gått inn her og skrevet komma, avstand, S, punktum, 125, som jeg for eksempel brukte som referanse i stad. Så hvis jeg nå skulle sette inn Marianne da i dette dokumentet, så må jeg bruke Insert Reference, og så må jeg finne fram til Haglia, og så trykker jeg på Insert, og på den måten så setter jeg inn de forskjellige referansene inn i PowerPoint. Jeg må selv passe på at det er alfabetisk når jeg skal lage det. En annen måte, en liten juksemåte å gjøre det på, er jo rett og slett at man kan bruke Word, som fungerer enda bedre, at jeg har et Word-dokument. Her går jeg inn, og så setter jeg inn et sitat på Haglia, og så trykker jeg Insert. Og da vil jeg få automatisk til slutt, her ser dere på toppen av dokumentet, så er det tre sitater, men så går jeg nederst og tar med meg litteraturlista, Ctrl-C, og så går jeg over i PowerPoint og tar Ctrl-V. Nå er det så strengt tatt, så skal det ikke være kulepunkter i en litteraturliste, så den tar jeg bort, men den skal være alfabetisk. Og på denne måten så har jeg nå fått en litteraturliste som kan stå for seg selv på slutten av presentasjonen min. Og den bør i hvert fall stå der i 5-10 sekunder for at den som skal titte på referansen dine faktisk kan se den.
Jeg håper dette var en grei innføring i hvordan du refererer til tekster i en video.